Velkommen tilbake til Bryllupskanalen. I dag så skal vi vise dere hvordan vi dekker et fantastisk flott vinterfestbord. Jeg har fått med meg to utrolig dyktige damer som er fra Ro og Raff og Bordglede. Og velkommen skal dere være, Amanda og Ellis. Tusen takk. Først må jeg jo spørre dere, hvordan fant dere hverandre? Ellis og jeg, vi har ikke vært i bransjen veldig lenge. Ellis har jobbet med blomster lenger enn jeg har jobbet med bryllup. Men Ellis driver Ro og Raff. Med blomsterdekor og styler og dekorerer og gjør rommet veldig, veldig fint. Jeg jobber mer med farger og begynte å style bryllup for 2 år siden. Og nå har jeg gått mer over i å spesialisere meg på håndlaget og håndmalt akvarell i trykksaker. Så når vi jobber sammen så tenker vi alltid helhetlig. Vi tenker på bordet, rommet, skape den røde tråden, og få en helhet over hele stemningen, og skape det man ønsker å få frem i brudeparets personlighet. Så for oss er det viktig å bli kjent med brudeparet, og da stiller vi spørsmål, vi spør dem om hva de gjør, hva de liker, og så prøver vi å få frem dette i en atmosfære som er deres ramme for dagen. So you ladies have made a beautiful table. Can you first tell me about the flowers that you have picked for a winter theme? Yes. This time, Amanda said, we talked that let's do something really light and a little bit more romantic and at the same time classic. So I think roses, you never go wrong with it because everyone love it. And so I went roses and I have some greenery around that pop up a little bit of more of the white and the eucalyptus that is really, really the bright. Always ask about the eucalyptus. I don't know. It's the color is really nice on the table. I'm pop up a little bit without be too much. Amanda, du har jo laget bordkort og meny, og det har du malt selv, har du det? Ja, jeg håndmaler i akvarell og baserer designet på det. Og så jobber jeg videre med det på PC og setter det sammen og skaper ulike fonter og så videre. Og så skal jo blomster passe inn i det her. Hvordan jobber dere to da sammen? How do you work together to make sure that it all fits in style-wise? Vi snakker mye sammen da. Ja. Yeah. A lot actually. Ja. Ellis og jeg jobber ikke, altså vi er jo to ulike bedrifter som driver sammen på et vis, men vi har hvert vårt navn. Men vi sparrer mye sammen, vi har mye dialoger sammen, vi har noen kunder sammen, noen kunder ikke. Så vi hjelper hverandre med å jobbe sammen. Og så må jeg legge til at Ellis er fantastisk flink med blomster, så jeg kan ofte si et fargetema. Og så sier jeg, Ellis, litt grønt, litt grått. You got it. Og hun bare, ok. Så kommer hun tilbake med gode forslag. Så bra. Du må jo fortelle litt hva du har tenkt når du har dekt bordet i dag. Hvorfor har du tatt de valgene du har gjort? I dag ønsket vi å skape en ramme som handler om den rene linjen, det rolige fargetemaet, og hele inspirasjonen var den aller første sneen som faller, når du på en måte kan se snøkrystallene, og du ser hele formen, den er ikke ødelagt enda, og så trasker du i sneen, og det knitrer, og så kommer du inn i bare et sånt rom som gir en sånn ro,
Og det på en måte den roen er det vi har ønsket å skape i dag, den vinterstemningen, den helt lune stemningen når du tar på deg din fineste kjole, tar på deg høye hæler, men du kan ikke gå med det ute for du bare synker i sneen. Og så setter du deg inn, og så kommer du til bords, og så gir det deg en varme. Men det gir deg ikke varme i farger, det gir deg varme i blomstervalg, blomstertoner, det grønne, kortene, og hele rammen rundt den rene linjen da. Det elegante er det vi har valgt å gå for i dag. Du må vise oss litt hva det du har, hvordan du har tenkt når du har lagd menyen og bordkortene. Du har jo noen farger som går igjen her. De grønne er for øvrig blitt en veldig populær serie. Det er en eukalyptus-serie som jeg har valgt å kalle den. Eukalyptus har vært en veldig, veldig populær blomst, nå spesielt i sommer, men også de siste 2-3 årene. Den er enkel, den er varm, den er rund i kanten, ikke noe skarp. Så den binder det hele veldig fint. Så har vi valgt å legge en grå markering på bordet, en ramme vil jeg kalle det. Der vi også trekker den samme rammen inn og plukker opp tema på hver enkelt kuvert, slik at det samme fargetema går igjen. Hva er det viktigste man bør tenke på når man generelt dekker et festbord? Det viktige med et festbord er kanskje regel nummer én viktigst, er høyden på blomstene. Ikke ha dem for høyt. Det er veldig vanskelig å snakke med noen hvis du har blomster som er her, og du har en person som sitter rett overfor deg. Ting to vil jeg si er veldig viktig å ha nok stearinlys. Veldig mange tenker, jo, men det er stearinlys der vi er. Vær forsiktig, få det ordentlig med dere, og sørg for at dere har stearinlys nok. Og det trenger ikke være prangende med blomster, men så lenge du har nok stearinlys, vil det gi den stemningen som man er ute etter. Så er det fint å huske på at det kan være veldig greit for de som skal spise, hvis de synes maten er veldig god, at de har et menykart og ser tilbake på hva det var eller hva de likte. Da har vi fått sett på et fantastisk fint vinterbord, og tusen takk for mange gode tips og råd. Det er jo kjekt å ha med seg, enten om man skal ha noen som hjelper seg med borddekking, eller om man skal gjøre mye av det selv. Og vi i Bryllupskanalen, vi gir oss selvfølgelig ikke med et bryllupsbord, vi skal jo også se flere bord etter hvert. Takk for at du så på.